Det er jo at kunstnere skal slippe å føle på et utenforskap. At man skal få lov til å være en del av en gruppering som jobber mot samme mål. Du vet hva du har lyst til å gjøre i livet ditt. Du vet at du har lyst til å skape kunst, være kreativ, jobbe som kunstner. Men du kommer ikke inn på Kunstakademiet. Eller kanskje du ikke engang vil gå på Kunstakademiet. Hva gjør du da? Må du ha høyere formell utdannelse innen kunst for å kunne være kunstner? I samarbeid med Norsk forening for uavhengige kunstnere, NFUK, skal jeg møte to kunstnere som har satset på å bli kunstnere. Du skal også få møte nestleder i NFUK, som også er leder av stipendkomiteen, Maja Larsson Lane, for å høre om hva foreningen ønsker å gjøre for medlemmene sine og hvordan de arbeider.